Alt vi gjør i samfunnsbedriftene gjennomsyret av FNs bærekraftsmål. Dels alle kursene også som vi leverer til alle våre medlemmer, og vi har jo et kjempegodt samarbeid med Digital Norway for å tilpasse dere her. Og det kommer noe nytt nå, eller gjør ikke det sikkert? Jo, for nå har vi laget en læringsreise på tema bærekraft og digitalisering. Og her lærer du om den sammenhengen og hvordan du kommer i gang med bærekraftsarbeidet i din bedrift. Bærekraft og digitalisering? Det kan ikke bli bedre enn det, tenker jeg. Her er det bare å melde seg på. Bli med på kursene våre. Oppstart slutten av mars.